føle seg som oss, som en skeiv eller politisk situasjon og så videre, må forlate hjemlandet sitt, fordi kanskje liv viktigste. I didn't have any other way to hide anymore. And it was very risky because anyone in the streets can just suspect that I'm queer, and then they might start shouting that I'm queer, and then other people will hear that and they'll all come and attack me. Mange som flykter fra krig, tortur, mange som bærer på seg mange traumer, noen som aldri har snakket om dette før, fordi det ulovlig, man kan bli drept for det, og så, eller man ikke har noen ord til å uttrykke seg, eller sin seksuelle legning eller sin identitet. Først som problematisk når de kommer, og særlig for asylsøkere. Så først må de bevise at de skeive. Og det å bevise at du skeiv, det i seg selv synes jeg litt absurd. Så det allerede kan være problematisk, fordi de som evaluerer asylsøkere, de pleier å ha en vestlig forståelse av kjønn og seksualitet, som kan være noe helt annet enn de som kommer dit, og hvordan de opplever sin seksuelle legning og kjønnsidentitet, og hvordan samfunnet der de kom fra mot dem. En annen utfordring særlig skeive asylsøkere møter på når de flytter til asylmottak og synlig bryter med normer for kjønns- og seksualitetsmangfold, så det veldig mange som utsettes for homofobi og mobbing og seksuell trakassering. Veldig mange som jobber på asylmottak har lite kunnskap om kjønns- og seksualitetsmangfold, som selvfølgelig gjør det mer utfordrende. Så jeg tenker at det fornuftige ville vært å ha et eget mottak eller en egen avdeling for skeive, sånn at man kan føle seg trygge og forebygge seksuell trakassering og homofobi. Andre utfordringer skeive asylsøkere og flyktninger møter på dersom de ikke har fått svar på oppholdstillatelse eller har fått avslag og venter på anke, så risikerer de å bli deportert dersom de anmelder hatkriminalitet. Så hvis de blir utsatt for hatkriminalitet basert på sin seksuelle orientering eller kjønnsuttrykk, så kan de i praksis ikke anmelde hatkriminaliteten. Og det betyr at vi antageligvis har ganske mange mørketall, og at dette en gruppe som ikke vernes av hatkriminalitetsparagrafen, som særlig problematisk. Vi treffer med en migration regime i verden. Mange flyktninger ville flykte fra land som står i øst av verden til vest. Men dessverre, noen institusjoner som ansvar til det, for eksempel UN eller UNHCR, kan ikke gi hjelp til alle skeive innvandrere. Fra andre side, mange vestlige land vil ikke få mange mer skeive innvandrere. يزداد رقصي حدة، أصير رياحا ونار، تبني عالما آخر، بلا رجال، بلا نساء، بلا صفة، مجرد ألوان كثيرة، بلا رحم أو خصية، في كل لون خريطة، لي قطعة في كل خريطة، أجمع القطع كي أراني ولا أرى، لا أكترث، أصنع كوكبي، يغضب صنيعتي آلهتهم، أفتح فجوة نحو سماء خضراء، نحو إله لي وحدي، هناك يا مولاي الألوان كلها تلتقي.
En flyktning har alltid noen utfordringer i et nytt land. Men en skeiv flyktning har enda mer utfordringer. Som du har sagt, dobbel minoritet. Og så rasisme, jeg har sagt, jeg bekymret, og så Akseptere eller ikke. Da kan en skeiv flyktning føle seg alene eller ensomme. Og at de på en side blir utsatt for rasisme og islamofobi i det norske skeive miljøet, og på den andre siden blir utsatt for homofobi og transfobi i etniske miljøer, hvis man kan kalle det. Prosessen for å få oppholdstillatelse i Norge. Jeg vil gjerne hvis systemet og UDI tar hensyn til at skeiv folk ikke vanlig, fordi de opplevde at de ble trakassert, de opplevde trauma og mange problemer, og de føler aldri trygg. De trenger mer tid enn det andre, på en måte, fordi de som sårbare gruppe. Det er flere ting som kan gjøres for at det kan være en tryggere plass for skeive med minoritetsbakgrunn. Jeg har kommet med flere forslag til UDI om nettopp det. Blant annet så trenger de ansatte kompetanseheving. Hvis det er de som skal ha ansvaret for å gjøre det trygt, så må de også forstå hva som er utfordringen for denne tematikken og for de skeive med minoritetsbakgrunn. Hva er det de står i? Hvorfor er det en trussel for dem? Så det ser vi at det er veldig mangel på LHBTI-kompetanse blant ansatte.